Dette er skigruppa med egenprodusert snø liggende på Kalstad under frostmatter og sagflis. Et forsøk vi kanskje ikke trodde helt på, men det ble en hyggelig skidag i sentrum tross alt. Når det gjelder Kragerø-folk, hvordan ser de på et sånt opplegg som dette her? Det er helt i orden. Flott. Det er moro, det. Midt på sommeren? Ja, det er sånn litt crazy, vet du. Jeg synes jeg de kunne ha kjørt vekk snøen i vinter, ja, da det var så glatt på fortauene, for folk har lagt beina også. Ja, men hva synes du om at de legger den ut igjen her i dag? Ja, jeg synes det er vanvittig, ja. De sier jo at det er et gammelt værtegn, at hvis du kan gå på skaren på 17. mai, så blir det en sein vår. Helt fra første arrangement i 1985 hadde vi snøskuter. Paul Oppebøen er en fast rytter. Jan Eilertsen med kurv til fotografene. Vår egen løper, Katrine, trives i løypa, sammen med Tor Håkon Holte, vår tidligere storløper. Geir Holte og Arild Monsen, sammen med Kragerø-løperen Bjørn Markussen. Og her er Harald Vigestrand. Ja vel, og hvor langt blir egentlig løypa her? Er du på en 330-40 meter, type? Det holder det, altså. Det blir for mye arbeid med å legge ut så mye snø på resten av byen. Er ikke det litt rart at du går med spade i byen på Sankthansaften, da? Ja, det er rart. Har du gjort det før? Ikke Sankthansaften, nei. Hvordan har du fått all den snøen til å holde seg, da? Jeg har jo dekket den til oppe i Daland-området, og... Nina Rønner synes det var litt vanskelig med snø og sagflis i skjønn forening, men det gikk bra. Vinneren av festivalen 1985, Geir Holte, i fint driv, og her Carl Christian Aketun går så sagflis av spruter. Hva synes du om det her, Arne? Er det moro at de skal gå på skimik? Ja. Nei, jeg synes det er litt rart hjemme. Ja, det er det. Ja. Så er det Geir da. Geir Holte som gikk av med seieren. Og som gir en ekstra andre. Gratulerer, ja. Kjempebra. Synes det var hardt å gå her? Det må jeg spørre om, altså. Ja, jeg synes nesten dette var hardere enn 5 mil. Du har jo kortere løpnesser, da. Ja, men det er vanskelig å få til rundt her, kanskje, men jeg vil i hvert fall takke publikum også, for det var kjempestemning hele veien, så det var virkelig moro. Takk skal du ha. Så takk skal dere ha. Ja, her er vekteren fra Gjensidige, hvor Herman Botolf kledde rollen meget godt. Her nok en gang Katrine, nå sammen med verdensmesteren Anette Bø, som publikum likte å se og satte pris på i løypene. Geir i startgropa og i fint driv rundt bodene. Tor Håkon på samme sted og jager sin bror Geir. Og like bak kommer Arild Monsen. Igjen hentet vi snøen på Kalstad, men noe renere enn før, noe løperne satte pris på. Scenen dette året var en gedigen bilradio fra Just Liberg. Og så er løpet i gang. Marianne Dalmo deltok for første gang. Og Kjell Søreide var også med i kjent stil.
Solveig Pettersen blir beundret av publikum for sine energiske fraspark og gode skyv med stavene. Stor tilgang av båter som smøg seg inn i en fra før tettpakket blindtarm. Publikum som kom stod tett som hagl og trivdes med det. Skikongen fra 1966, Gjermund Eggen og Solveig Pettersen slo an tonen. Nå henter jeg brevpost med kjerre og hest, og les litt og grubler på hva som best. Av OL i vinter, en smell vakre hinder, som gjerne vil helse på klokker og fest. I Engerdal, i Engerdal, med røde georginer i glaset, med sau og ku og båt og du, og rødde med regner. Sjuende kroner, andre gang. 750, ja. Det gutten sin, ja. Det gutten sin. 800 første gang. 850! Det kommer, ja. 850. Nå har vi i hvert fall her på bollen. 850 kroner. Og tredje siste gang. 850. Velkommen opp. Jo, vi skal ut, for dere kan krage dere for å se inn som er mye penger og glad i idrett. Synes du at det var en dyr boll? Nei, det er en billig, og jeg tenkte på 20 år frem i tiden, så er det en god investering dette her. Ja, om 20 år kan denne bollen være verdt mange tusen kroner. Så det er bare snakk om å investere her. Takk skal du ha. Og så legger snøen i gatene. Og denne gangen kommer altså snøen fra Dyrskar på Haukeli, presis klokken 12. Hoppbakke er nytt av året, og innsatsen er det ikke noe å si på. Snøen bæres opp i bøtter og spann, og det var en slitsom affære som gutta virkelig skal ha honnør for. Ja, da spør vi en representant fra politiet her. Stiller ikke politiet eget lag i år? På skirennet? Ja. Jeg synes det ser ut som vi er bygd for det. Nei, ja, jeg trodde dere var sånne atleter. Ja, det er vi. Ja, vi holder oss til løpinga. Ja, vel. Håndball og fotball, så dropper vi her vinteridretten på sommeren. Hva synes du om et sånt arrangement som det her da? Bra. Du synes det er moro? Ja. Ja. Har du noen favoritter i dagens løp, eller? Ja, jeg holder det på det området. Bamsen fra de finske skoger, Juha Mieto, var med for første gang. Vår egen skikonge, Oddvar Brå, kom på besøk og fikk Juha Mieto på startnummer bak seg. Så er Juha Mieto i gang. Selveste bamsefar nå i duell med Oddvar Brå. Nå er bakken ferdig og er klar for akrobatiske hopp. Og for et hav av mennesker som kranser blindtarmen. Nå venter de på hva disse hopperne kan by på. Freestyle-hoppere i verdensklasse er på vei opp for å vise hva de kan og er gode for. Sølvvarefabrikken her oppe på Høydøren, så
som har gitt bort denne her, og den som står der borte, til beste kvinne og mann. Og akkurat nå skal jeg få lov til å gi bort den til beste kvinne. Det er best i dag. Pål Gunnar Mikkelsplass. Gunnar, det er jo noe å ta med seg igjen dette her, selv om du har noe fra før. Ja, det er to sølv på to år på rad, og nå ble det gull, og da må jeg være fornøyd det. Ja, klart. Ja. Og Lene Vire, har du gjort det før? Nei, jeg har vært det. Hva spørsmål, Vire? Det er ikke noe. Ok. Hva skal til? Oddvar, jeg tror du må hjelpe meg. Nei. Det er ikke så godt å spørre henne. Spør man ofte i Norge, kanskje? Ja, men jeg tykker at i dag en mye bra publiken. Været mye, mye bra. Finland kaldt, kaldt. Norge mye fint. Takk veldig mye. I år hadde jeg tenkt å skylle på alderen, men når du ser hva som er med i dag, så nytter ikke det heller. Klart for en ny skifestival, og prepareringen er i gang. Blindtarmen renner over med båter i et uvanlig fint vær. 3, 2, 1, nå er Solveig Pedersen ute. Så er det Siri Halle, juniorverdensmesteren for to år siden. Der er Siri Halle ute. Og så er det Tonje og Hilde her fra Kragerø med start nummer 10, begge to. Og da får vi begynne å speide Håkon. Inn til sin tredje passering. Passerer 45. Mot den avslutningen til Marit Solveig. Kom igjen, du har 4.04. Du har 4.5. 4.10 er beste tiden, altså. Solveig Pedersen jobber desperat der nede nå. 4.10. Hun tapper. Hun kommer i mål der på 4.12. Hun leder 2 sekunder bak. Marit får leder. Det er i hvert fall det aller beste vi har arrangert. Det er ikke minst takket være de som vi har hatt med på startstreken og bak mikrofonene. Jeg som, jeg vil kalle meg selv kanskje en primus motor for arrangementet, ser jo på dette her som en dundrende suksess, og hvis man kan få det til å bli bedre, så skal vi prøve å gjøre noe med det på det første møtet, som allerede er til mandag. Per Nymo i Norges Skiforbund, vil du komme en tur fram til oss? At han har tatt tur til Kragerø for å se på Blindtarmen Skifestival og oppleve den, det er jo, synes i hvert fall jeg, er en prikk over i-en. Jeg synes det var et kjempefint arrangement, og en fin, stor dag for skisporten, og en fin stimulans. Thank you.
Du ser bra ut, ha, Roy? Veldig bra. Det er det her, vet du. Hvordan synes du det var god i Kragerøs gater sånn på sommerstid? Var det en opplevelse også? Ja, det vil jeg si. Jeg synes det var artig. Jeg var jo i Malung i går, og det var første gang jeg var med på noe sånn sommerskiregn. Var det noen forskjell på arrangementet i Malung og i Kragerø? Det var jo enda mer folk her i Kragerø. Var det enda mer, ja? Ja. Ja, ja. Ja, dette er vel kost for deg, dette, Vegard? Ja, da reker og sjømat, det er bra for oss det. Best start. Er det noe du spiser mye av det, eller? Ja, jeg prøver å prioritere fiskemat. Mer enn kjøtt i hvert fall. Det fettet som er fisken er sunnere for oss. Vi synes jo selv at vi laver et brukbart arrangement for publikum, og dette skal jo være et show, og du stiller jo på det showet hvert år. Hvorfor? Jo, jeg synes vi har ansvar for å bringe sporten ut til folket på en ja, lett fordøyelig måte, og som folk skjønner, og på den måten dere har gjort det i Kragerø, så synes jeg det fungerer bra. Bjørn Dæhlie, ja. Olympisk mester både en og to og tre ganger, og kommer ut i Kragerø og går på ski, synes du det er greit? Det synes jeg er meget bra, det, særlig når du klarer å avslutte dagen med noe god laks og reker og hvitvin. Det må jeg si, jeg setter en spiss på det hele. Mm. Nei, altså når jeg ser på timeplanen om våren, så vet jeg jo når arrangementet er. Jeg vet jo det at Roger Holt har da ringt det en eller to ganger i løpet av vinteren, så jeg har det jo i bakhodet hele tiden da. Men jeg har ikke noe problem med å komme tilbake når det arrangeres på den måten her, og når det kommer så mye folk, spesielt det, for det synes jeg er veldig viktig at jeg klarer også å arrangere skirenn hvor publikum slutter opp så bra som de gjør her, for da viser at det da er det virkelig noe som er spennende og noe som er artig å se på. Da. Og så er det stor pris på skia til Bjørn Dæhlie. Ja, de må jo være verdt kanskje enda mer, for det må jo være litt artig og når det får gått noen ord at vi kan si at vi har ski som Bjørn Dæhlie har gått på. Hva gode, det er kardemomme i dem, det er helt sikker på. Spør du meg? Det er fint, for vi trenger en med skikkelig kraftige armer. Nå har de der i andre år, men vi må vinne på hjemmebane. Ja, det har vært stort det, vet du. Da skal jeg i alle fall være den første til å gratulere, hvis du greier det. Gutta, nå må vi komme ut i verden, og vi kan ikke bare snakke lokalt Gudbrandsdalen her.
Det var bra, Vegard, at du slapp ifra Mongolia, for det var jo slitsomt å sette oss ut i deg der de andre har gått på ski på Lillehammer. Ja, det var ikke TV der, vet du, så det var det litt dumt det hvis vi skulle sitte der nå. Nei, men du har sikkert kommet til å hørt radio der. Nei, jeg tror ikke de fikk inn selv brus, men du kan holde det så langt. Det var synd. Og nå får du fortelle folket alt om hva du syns om skifestival i Kragerø, og hva du tror om dagens løp. Må roe deg ned litt nå, Dager. Husk på at vi er nervøse foran løpet her. Jeg kan ikke stå her og komme med noen sånne lange uttalelser. Vi er nervøse. Jeg har fått to vafler, og da tror jeg alt stemmer. Så jeg gleder meg til start. Hjertelig velkomne til Kragerø. Det var litt utrygt med været på morgenen, men jeg fattet et enstemmig vedtak på formiddagen at regnet skal holde seg borte, og så får vi håpe at vi gjør til skamme de som sier at kommunale vedtak ikke er til å stole på. Lykke til med festivalen! Hvor mange verdensmesterskap og olympiske titler har du? Det er 7, va? 4 olympiske og 3 VM. Da stafetter innrekna. Så du har 7 VM og OL-medaljer til sammen av edeleste sort?
Gull? Ja, fantastisk. Er det noen i Sverige ved siden av deg som har hatt en slik seiersrekke? Ja, det er det. Du har jo Sixten Jernberg, og sen har du jo Gunde og Nuro. Begge de to er verre. Det er Kazakstans store sønn, Vladimir Smirnov. Det som er det helt spesielle og det eksotiske er hvilken årstid, når vi ser på kalenderen, at vi er nå dagen før Sankthansaften og skal ha et skirenn rundt Lindtarmen. Jeg vil bare på vegne av Ski-Norge takke de som står bak dette, arrangører, sponsorer og alle andre som har bidratt til å få til denne skirenn rundt Lindtarmen. Spesielt så vil jeg da henlede oppmerksomheten på den viktigste sponsoren og det som er en nesten like stor begivenhet, disse to seilbåtene som ligger bak oss. Jeg takker for all innsats så langt, ønsker alle som skal delta lykke til og alle som ser på en fin dag og erklærer her ved Skifestivalen i Kragerø 1997 for åpnet. Takk for det, Jan. Jeg har et par ord med deg. Det var en fin åpning. Og så er det broren til Frithjof fra Trenebakta, Thomas Alsgaard! Læreren på barneskolen her da, Brattås, som kommer rett fra høyderommet sitt på lærerværelset, og der er han i gang! Perspektiv på livet nå, men kroppslig sett så har vel nedfallene begynt. Har ikke merket noe til deg, gitt. Det er et godt eksempel på at skisport ikke bare er knallhard konkurranse og alvor, men også glede og underholdning. Med disse få ord så har jeg den ære og den glede å erklære Blindtarmen Skifestival år 2000 for åpnet. Talava 2, Nilsen 3, Madsen 4. Og der er vi i gang! Se fra Russland da, der er vi i gang! Elin Nilsen, skal de klare en finaleplass? Nå må du stake alt hva du kan, Elin. Hva privatsjåføren heter Kragerø i dag? Hva heter Hilde? Men så er det Jensen da som kan gjøre noe med seieren, men 5.56, 5.57, der er det på 5.58. Og så står han her da, en av de store hjemmehåpene i lagt i VM til vinteren, Mika Myllele. Nå må du kjøre alt hva du kan. Der er Mika i gang. Anders Haugland står klar. Anders gikk veldig bra i forsøket her, og kan faktisk gå bort og vinne hele finalen han er. Og fjorårsvinneren, faktisk de to siste årene, Oddbjørn Hjelmeseth, vet vi er veldig bra i slike langrenn. Startet der, og Frode Esti startet der. 2 sekunder er... I de siste festivalene har vi også arrangert barneskirenn. Og her er det mange blide fjes å se. Dette er gøy å gå sammen med eliten. Tor Arne Hetland, Jens Arne Svartedal og Jørgen Brink på startstreken. Vibeke Skofterud, Hilde GP og til slutt skiskytterjenta Gunn Margit Andreassen.
Det er jo fantastisk å greie å få til noe sånt, synes jeg. Det er jo knapt nok snø her på vinteren, og greie å samle både så mye folk og ikke minst tilskuere til et sånt arrangement, det er kjempeartig. Det er jo spesielt å gå på ski på snø i Kragerøs gater. Det er ja, mye folk og fint vær, så det er en spesiell følelse. Kjempeartig. Det burde kunne utnyttes enda bedre til PR for skisporten i Norge. Det har vi aktivt å gjøre i fremtiden, tror jeg.